纪录片中的小男孩挪威人尤约翰，如今已是位77岁的白发老人。离开中国半个多世纪以来，他一直对中国、对安康怀着无比深厚的感情，并多次来到中国，寻找往日在中国生活的足迹。这是东关，这是西关，这是过去南昌最热闹的一个街道。到安康来就是在七里沟那边，是过汉江，那个时候没有桥，所以从七里沟那边就上来一个西关，这样就进到城里。今天我是看不见这个西关，但现在是大楼，这是今天的安康了。究竟是为什么尤约翰先生对中国如此情深意浓？又是什么凝结着这位挪威老人感动中国的情节呢？敬请收看纪录片《中国安康老城影像》第二集《情节》。Ja, dette her er den lille Nordgaten, som her var det første bygget som Frikirkens Misjon kjøpte da i begynnelsen av 20-tallet. Senere, da mor de kom her, så ble det gjort om til en klinikk, og hun hadde ansvar for det. Så denne gaten her, det fra 1940 og til 48, som jeg bodde her, så var dette en gate som vi var vel kjent med. Vi sprang opp og ned her og hadde jo både venner her, og syntes jo dette var et veldig spennende sted. Og her ser det ut omtrent sånn som det var før. I dag så ser vi det at det er en typisk kinesisk gate, slik som det var da på 40-tallet.尤约翰的父亲尤汉森先生是挪威自由信义教会的一名传教士，上世纪20年代就被委派到中国来工作。值得一提的是，他还在安康与心上人举办了一场别开生面的中国式婚礼。后来当尤汉森先生工作届满返回挪威休假时，正值第二次时，尤汉森先生再次申请到中国来工作。而这一次，当他再次踏上中国安康的土地，他带来了自己2岁的儿子尤约翰。16. januar 1940 så reiste mor og far med min søster Ruth Hedvig og meg til Kina. Det var jo ikke så alminnelig at man da reiste ut på den tid med barna, men vi reiste gjennom Tyskland ned til Genova med båt til Hong Kong. Der gikk da mor og min søster og jeg av båten og fløy innover i Kina til Chengdu og videre til Ankang, og vi var fremme 9. april. Japan hadde angrepet Kina i 1937 og tatt Shanghai og Nanjing etter grusomme kamper. Nå var krigshandlingene slutt, men Shanghai var fortsatt okkupert av japanere.
Johan Tidemann senior reiste via Shanghai. Her kjøpte han bibler, medisin og annet utstyr til arbeidet. Dette fraktet han nesten 1500 kilometer, som mellom Oslo og Tromsø. Først med tog, senere langs landeveien ved hjelp av 12 mann med håndkjærer som hadde 300 kilo hver, og med list og kløkt gjennom den japanske frontlinjen, inn i ingenmannsland og gjennom den kinesiske frontlinjen. Så kom han frem til Lao, og da var det et problem. Alle båtene var allerede da brukt til å forsvare byen med. Men far gikk til generalen og spurte, er det mulig å få en båt som kunne da frakte meg og varene mine opp til Ankang? Og i løpet av dagen så fikk han det, og de lesset på omtrent 3 tonn av varer, og tidlig på morgenen i 4-tiden staket seg ut i Han-elven og kom oppover til Ankang 12. juni. Da hadde far reist i 2 måneder fra Shanghai for å komme til Ankang, 5 måneder fra Norge for å komme til Ankang. Og han var jo veldig takknemlig at han hadde ikke mistet noe på hele denne turen, og ikke blitt antastet av noen på hele denne turen, og beholdt god helse også på hele denne turen. Neste sending som, og forsyning som arbeid i Ankang fikk, det var faktisk 6 år etterpå. Si at det å ha mor og far, det gjorde jo at en guttunge som jeg følte meg trygg. Og jeg hadde jo barnets glade dager. Så jeg hadde jo kamerater, og vi lekte jo veldig sånn som gutter gjør. Og så jeg må si at det var en spennende. Det som var veldig spennende var jo da at amerikanerne kom, og så bygde en liten flyplass utenfor byen, 25 kilometer. Og da ble jo vi misjonærbarna nærmest en maskott. Og vi, i løpet av kort tid så lærte vi jo oss amerikansk. Dermed så fikk vi altså oppleve noe av dette miljøet som er på en amerikansk flybase. Her er vi ved flyplassen utenfor Ankang, som rettet livet mitt i 1945. For det hendte seg slik at jeg ble bitt av en hund. Plutselig så kom det en fremmed hund inn i gården hos oss der vi bodde, og jeg sa på kinesisk, «Toba, kom deg vekk!» I stedet så kom den flyende rett på meg og beit meg i magen. Og faktisk 2 bitt. Far kom farende og spurte hva som har skjedd, og fikk se dette bittet, og fikk meg inn, og mor stelte det. Så gikk han ut for oss å se oss å få denne bikkjen ut av gårdsplassen hvor vi bodde. Far, han så at denne bikkja her var ikke en normal. Han hadde sett en mann som var blitt bitt av en hund med rabies, og egentlig pleide han helt til han døde og syntes dette var helt forferdelig, og skjønte at det måtte også denne bikkjen her måtte ha det. Så han ville rett opp til flyplassen og se om de hadde da serum. De kom opp her, så var major Dick Nell, som var sjefen, han fikk høre historien om hva som hadde skjedd, og han kalte flyveren Jack og sa det at du må fly til Chengdu, omtrent som fra Oslo til Trondheim, og så må du få serum og så komme tilbake. Han kom dit, men der hadde de ikke noe, så fløy han videre til Kunming, så langt som Trondheim til Bodø,
Og så hadde de heller ikke noe der, så han tok også fløy over the bump, som amerikanerne kalte, mot India, og der fikk han tak i serum. Det tok en vel 4 dager, så var han tilbake igjen. Og behandlingen bestod av 20 sprøyter, og jeg husker det forferdelig og vondt det var med de sprøytene. En par dager etter at de begynte med behandling, så kom det noen soldater da ned og ville gjerne trøste meg. Og så kom de bærende inn med en hel kasse med sjokolade, og det ene det var da Butterfinger, og det andre det var Baby Ruth. Og en hel kasse med det, kan du skjønne, til en gutt. Og vi hadde jo da lørdagskos i måneder. Så hver gang jeg kjenner den smaken, så er jeg tilbake til Ankang og det som skjedde den gangen. Hva er det som gjør at en gammel norsk misjonær som var borte fra Ankang 35 år, fra 1949 til 1985, gradvis opparbeider seg heltestatus i Kina? For å forstå det, må man også vite noe om utviklingen i Kina. Da Johan Tidemann kom til Ankang i 1940, var byen på ca. 30 000 innbyggere. Nå er den snart 1 million. Kina har jo hatt en fantastisk utvikling de siste 30 årene. Ankang er jo et veldig godt eksempel. De skulle gå vest, og Ankang er jo da et av de stedene i vest som virkelig har blitt hjulpet frem. Og her har de bygget en ny by, de har bygget ny industri. Og den utbyggingen, kan vi si, er noe av det som vi kan sammenligne med hjemme i Norge på 50-tallet, hvor alle de ønsket jo da å ha et hus med leilighet og sitt eget sted. De vil gjerne ha et sted for barna sine, hvor de kan gå på skole. Og det er den utviklingen som vi nå ser her i byen. Den nye bydelen i Ankang har ca. 250 000 innbyggere. Og når den åpner, da er den ferdig. Med veier, skoler, barnehager og industriområder. Og et parkanlegg på størrelse med Frognerparken. Til og med ferdig beplanting. Hvor gammelt tror du dette treet her er i Ankang? Det ble altså plantet i vår her. Men det Ankang har mistet på veien er mye av historien. En flom i 1983 ødela mesteparten av den gamle byen, og mer enn 400 mennesker omkom. Under borgerkrigen, som varte i nesten 25 år, fra 1927 til 1949, ble mye ødelagt. Kulturrevolusjonen hadde som formål å ødelegge kulturelle fortidsminner. Alt dette har medført at Ankang har mistet mye av den kulturelle dokumentasjonen. Men noe av dette kan jo han rette opp. Derfor tas han nå imot med en enorm medieinteresse. Han har nemlig med seg noe helt spesielt tilbake fra den gangen de norske misjonærene bodde her. Denne gamle silkepapirtegningen fra 1926 er helt unik. Det finnes ikke tilsvarende i Kina. Derfor tar også den gamle provinsguvernøren i Shaanxi imot. Tegningen er så detaljert at både Johan og provinsguvernøren, som også er fra Ankang, kan finne tilbake til der de bodde og lekte som barn. Så
Men det aller mest verdifulle er filmrullene som formannen i Frikirken, Carl Mortensen, tok opp i 1947. Disse opptakene er helt unike. Det er den aller første farvefilmen som er tatt opp i denne delen av Kina. Veldig pris på dette det her. Det er helt klart at det betyr noe for historien deres, at de får dette her på den måten her. Nøye tisha. To singa. Tisha ja sidde. Jingguo de. Så ja, kan det ikke ihå, de kan det helt kjenne. De kan gå til hot og vang sidde hui. 啊，确实，对那个童年，是吧？那好像电影一样，又重新放了一遍，哎，那种浓浓的乡情，啊，那种不可磨灭的美好回忆，哎，通过这个影片里一下子，对，勾起了这个往事的回忆，是，哎。 所以这个应该感谢你，真应该感谢你啊！不说所有的安康人，是我重新的回到了童年，就是。这一天，尤约翰在安康大剧院观看了汉调二黄戏曲演出，这让尤约翰欣慰而感动。 约翰的到来，让我们想起了唐代诗人贺知章的《回乡偶书》：“少小离家老大回，乡音无改鬓毛衰。儿童相见不相识，笑问客从何处来。”虽已白发苍苍。 但尤约翰依然记得自己童年的美好时光，他也一直想看看自己儿时最好的伙伴屈大卫，他现在会变成什么样子呢？屈大卫的父母上世纪30年代从河南逃荒到安康，被当时挪威教会的夏牧师收留。 在教会洗衣做饭。屈大卫出生的时候，由于父母没文化，就请尤约翰的母亲给他取了这个带有浓郁西方特色的名字。这次安康之行，尤约翰打定主意，一定要找到失散多年的屈大卫。后来。 在安康民政局工作人员的帮助下，尤约翰终于找到了已经退休在家的屈大卫。岁月已经在屈大卫的脸上写下了沧桑，也让尤约翰白发苍苍。如今故友重逢，两个人兴奋之余。 都流下了激动的眼泪。爸爸，来，我们走，来，坐，好，请坐。
哎呀，真的是我们这么多年了没有见了，没有见了，就是当然不容易，但一定是还是回来。 位于安康小北街的顾家大院，建于民国初年。如今经过百年风雨洗礼的它，成为安康老城的历史缩影。魏源游约翰的中国梦，韩天善在2013年特意邀请他来安康过了一个丰富多彩的中国年。 哎，你好，这是一个红包，给你。谢谢爷爷。好，要乖乖哦。嗯。这新年快乐。谢谢爷爷。好。游约翰与中国朋友欢聚一堂，大年三十儿，贴春联儿，放鞭炮，吃年夜饭，热热闹闹过新年。 他的妻子白丽佳说：“他先生外表上看是个西方人，但骨子里却是中国人。”我觉得虽然我的先生外面白，他里面还是黄，像这个南瓜一样的。哎呦，是吗？哎呀，是这样的啊。对呀。好的，好的，好的。这个南瓜。 种子是在安康买的，对，长得很漂亮。我们这边的气候跟安康的气候差不多是一样的，所以那边的菜我们在这边也可以种。在挪威，游约翰家的花园里，他把从安康带回来的蔬菜种子种满整个园子。安康这个名字。 曾经常出现在自己的生活中，游约翰甚至将自己在挪威的住宅注册为安康。这是我们这里的土地权状。我父亲他从安康回来，1937年，他就买了这一部分，是在7月16号登记的。 所以他要买的时候，他是说这个地方的名字要叫安康，所以在这里这个土地权状上就是写了安康，因为他永远愿意这个地方是要有这个名字。Denne grassandalen her tok jeg med meg når jeg reiste ifra Ankang. Jeg måtte ha med meg det for å ha et minne, og de har faktisk vært med hjemme og minnet meg om der hvor jeg tror mine barnesko hele den tiden. En så enkel ting som dette her har en så stor verdi at den kan holde både kjærligheten og tanken levende i så mange år som vi var borte ifra hverandre. Så dette er jo et sånt historisk minne som jeg nå også vil ta med tilbake til Ankang og gi det til museet som de holder på å bygge for å la dem også få del i noe av den historien. Da Ankang 市委市政府呢就准备呢投资
决定啊决策就投资一个亿建了一个博物馆，那个博物馆的面积呢就是1.5万平方米。咱们约翰先生去年我们好像腊月嘛是冬月陪他去看了一下，当时咱们先生老先生也非常高兴，我们就希望呢把这个东西非常有见证的见证历史的东西，见证我们友谊的东西呢，还有能提升人的素质的这个片子呢能放到咱们博物馆，放到博物馆以后呢，咱们两国之间，咱们安康跟挪威之间呢那种友谊长期发展延续下去，让责备后人。Dette filmapparatet som Mortensen brukte til å ta opp fargefilmen i Kina i 1947. Familien har vært nå villig til å gi dette apparatet til museet i Yangkang, så det skal nå stå utstilt i Yangkang. Samtidig som filmen kommer til å gå på en monitor, så vil folk som kommer der se hvordan Yangkang så ut da i 1947. I neste program skal vi se fargefilmen fra 1947 og høre kinesernes kommentarer på å se igjen denne tiden.